Jeg er Anna Kira, og jeg er både designantropolog og psykolog. Jeg er veldig opptatt av den balansen mellom teknologi og humanitet. Teknologi utvikler seg raskere og raskere, mens oss mennesker gjør det ikke. Og vi skal både i offentlig Norge og privat Norge lage løsninger som er meningsfull, relevant, nyttig og ønsket av de som skal bruke det. Poenget er at man kan ikke skape løsninger med teknologi alene. Man må faktisk forstå mennesket ut fra deres ståsted for å kunne lage de gode løsninger. Vi må være mye mer opptatt av konsekvensene av det vi lager, både de positive konsekvenser og de negative konsekvenser. Og vi må tenke og planlegge og mitigere for det som kan brukes på en feil måte, så at vi kan rette opp feilene fortere.